Hallo, riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til mitt kanal. Mitt navn Fredrik Hjell Norvin. Det kjempehyggelig å se deg, og hjertelig velkommen til nok en episode av Minecraft Hardcore-serien min. Nå det veldig lenge siden siste gang jeg la ut en episode, og for dem dere snurrer på hvor i alle dager har egentlig denne episoden vært om. Rett og slett, jeg har fått meg jobb, jeg er utdannet kokk, så jeg jobber nå som en kokk, og har jobbet ekstremt siste måneden. Derfor har det ikke kommet ut noen Minecraft-episoder, det har ikke kommet ut noen videoer generelt, annet om en liksom, da har jeg 3-4 dager fri. YouTube for min har aldri handlet om penger, men det handler om at jeg har vært så sinnssykt glad i å game og lage video hele pakka. Men når kanalen min ikke får nok på visninger, så tjener jeg ikke nok, og da kan ikke jeg gjøre lidenskapen min. Da kan ikke jeg gjøre lidenskap. Da kan ikke jeg gjøre det jeg brenner for på fulltid. Så hvis du ønsker at jeg skal ta også jobb med YouTube fulltid og legge ut flere episoder og videoer i måneden og i uka generelt, så får du da huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Alle dem som er kul, legger en tommel opp. Alle dem som ikke er kul, legger ikke en tommel opp. Så du får da også legge en tommel opp med en gang. Og vet du ikke på hvordan du gjør det, så må du ha en YouTube-bruker og så må du klikke på tommelopp-knappen under videoen her. Så gjør du det med en gang, så kanskje i gang i fremtiden, så kan det at jeg kan ta og gjøre YouTube på fulltid igjen. Så du lurer garantert på hva er det som er nytt og hva er det som har skjedd siden sist gang, og jo da, jeg har craftet meg 4 pinner, så nå skal jeg gå rundt og slå hver eneste dyr her som er på serveren. Dette kaller jeg deg for daskepinn, her er også Storm, alle kompis. Du må hjemme og passe på, men i alle dager, knurrer du meg! Jeg har i alle fall, jeg har slått ned det store tårnet her, og jeg har selvfølgelig tatt og designet et helt nytt. Dette her er ikke mitt design, det er delvis mitt design egentlig. Oi, hva svarte ser jeg på? Oi, han var berries, ja. Ok, den går fint. Jeg fant i alle fall designet her på Instagram, bare kom over en helt tilfellig post egentlig på Discovery-tabben, og så tenkte jeg sånn, det her var superfett, jeg må lage noe det samme. Så jeg lagde det samme, og så designet jeg litt enkelt på hvordan jeg ønsket det. Jo, litt en tweaking, men masse på designet er på en måte, det er litt sånn 50-50 føler jeg egentlig på designet på hvem som har gjort det, eller jeg på en måte, hva skal jeg si, hermater den personen som lager den her, og gjort det på en måte med egen sila. Men vi har i alle fall et veldig, veldig stort ærende som vi skal ta oss og gjøre i dag. Jeg har allerede begynt litt rande, og her har vi selvfølgelig Big Mama, som jeg liker å kalle. Det her er Big Mama, som selvfølgelig har stukket av med en dirt block, din lille rakker. Steke, jeg synes jeg må få den her daskepinn til verks her, ass. Altså, vi er ikke på ferie nå, kompis. Nå er jeg på arbeidsskolen, så nå burde det passe til, ass. Nå begynner det å starte å blokke av fra meg. Vi skal ta og lage et stort hjem, et helt kongerike til ræva. Jeg er veldig, veldig glad i ræva Minecraft. Det er at sjefene de gjør så sinnssykt lite. Det er som en sånn skilpadde. Ingen skjønner hvorfor vi har skilpadde. Hva de gjør? De ligger og søv som en dovende, liksom. De søver jo 90% av livet sitt. Ingen mensing. Derfor digger jeg ræva, og derfor skal jeg ta og lage et stort kongerike til dem. Så det som jeg har gjort det veldig enkelt. Jeg har gjort det veldig greit. Jeg har i alle fall startet med en liten, hva skal jeg si, grunnfundament på hvordan jeg ønsker mitt sanctuary, altså mitt hjem til dere her fantastiske, vakre rævene her, som selvfølgelig har ingen veldig nytte i spillet her. Så det som er greia da, at nå skal jeg ta den sånn, jeg tenker at vi kjører på med i alle fall å ha en, hvis jeg har en her da, ikke sant, så går den hit, og så kan den kanskje ta også være på like linje her kanskje, altså I don't really know, sånn, og så kan egentlig mer eller mindre that's it, eller så kan vi selvfølgelig ta og smekke den opp helt på utkanten her, altså det har vært egentlig grisevøtt da. Men jeg tenker at vi skal kjøre opp en, vi skal kjøre opp en vegg der, inngangen, og så vegg her har jo egentlig vært ganske fett da. Men da vil jeg kanskje utvinne her i alle fall litt rande, så da tenker jeg kanskje at hvis jeg tar og henter litt om han er dødt her nå, og så kjører vi det på, hva skal vi kjøre nå? Så kjører vi på det med å ha han, hvis jeg tar han sånn da, og så lager jeg han. Skal vi se, det her blir jo helt sinnssykt crazy da. Altså hvis jeg gjør sånn her, sånn litt sant, og så kan vi ta og ha den sånn, og så går den inn her, og så gjør vi sånn. Og så har vi en som går, som strekker seg så fint og så langt ut som det her da. Der ja, nydelig. Så hvis vi prøver å gjøre ferdig ene delen her da, altså ene borgen eller ene tårnet, og så Storm, kom hit nå, kom hit nå. Kom da hit. Der ja, nydelig. Og så setter du der, og så vokter du over Big Mama, ok? Og så hvis Big Mama stikker av, så sier du fra, da bjaffer du, eller da... Bare gjør et eller annet, ok? Ta lynnedslag, eller... I don't really know, man. I don't really know. Gjør noe, ok? Bare ikke sitte der. Bare vær så snill. Gjør noe. Jeg ber deg, din... Så også designet her, det er jo ikke noe uskjent for dere som har fulgt med på kanalen en god stund. Dere vet at dette er også brukt på Stormen-serveren når jeg har den serien der. Og for dem som også kommenterer hele tiden, nei, Stormen-serveren kommer ikke tilbake. Den gjør ikke det, eller den kommer tilbake når serveren kommer opp.
1, da blir det en sesong 2, men sesong 1 kommer ikke tilbake, den er vi ferdig med, ikke sant? Så da slutter vi å kommentere det, folkens. Ikke kommenter når kommer Stormen-serveren tilbake, den kommer når den er klar. Og da kommer selvfølgelig med episode 2, eller sesong 2 mener jeg. Ikke episode 2, det helt feil. Så på toppen her så fullfører vi det akkurat samme på like måte. Vi satt dem nedover. Oi, det var ikke meningen. Hvor har vi pickaxen vår? Den har vi her. Sånn. Kan du høre var riktig da? Håper jeg var riktig. Det er så lenge siden at jeg har bygd det, så jeg husker nesten ikke. Det er liksom litt vanskelig å huske på ting når man ikke bygger det ofte. Og opp we go! Ah, nei, men da. Sånn. En til. Kult. Så da vi på toppen igjen, og da var det, hvor man peker dem her utover, sånn da, de peker utover. Og da hadde jeg fått veldig dumt for meg å peke den her ved den her, så hvis vi gjør sånn da. Og så gjør vi sånn, og så på andre siden, og så gjør vi sånn. Og så går vi på andre siden, og så gjør vi sånn. Da har vi kommet som mål, da har vi faktisk klart noe her. For første gang i mitt liv så har jeg klart noe, fullt for noe. Hei hei, det bør faktisk feires. Så skål for det, folkens, skål for det. Så det som da er greia, hvorfor jeg har satt opp det her da, for nå har jeg i alle fall et lite utgangspunkt på hvordan jeg ønsker hele greia. Og det er veldig viktig, det er veldig fint å på en måte også få et lite utgangspunkt på hvordan hele greien skal ta oss å være. Så det som er veldig, som jeg må være veldig nøye på egentlig nå, det er jo faktisk, skal vi se nå, sånn. Slå opp det som i alle fall slår opp kan, så i alle fall det ser bra ut og så fint ut, sånn som det her. Nydelig. Men da vet jeg også det da, folkens. Og da kan jeg ta og slå opp en mur, som da består av masse darkwood, masse oak, masse andre spennende greier. Så hvis jeg tar og starter her nå da med oak, spruce, og så har vi dark oakwood her nå. Så ja da, Storm, jeg hører deg. Ta og så hold snavla deg. Den forbanna oss opp. Så slår jeg opp 3, 3, 4, 5. Sånn. Ok, og så kan vi ta for eksempel sprucewooden da, ha den litt høyere opp. For eksempel, ta en høyere. Den her kan også være for eksempel en høyre, og så har vi vanlig wood som går her, en ned, og så kan vi for eksempel ha vanlig spruce wood planks som har 6 stykker. Og den aller siste her nå på dark wood log for eksempel, så kan vi ta den også ha den på samme høyde som den her. Og så er det også litt greit å bare få strippet den her, så jeg har litt av en uenighet der. Og da blir i alle fall designet sånn her, crazy, kult, jeg digger det. Kan vi også ha strippet den forresten. Det kan vi ta oss og gjøre. Kult! Da får vi litt mer kulere effekt på det, og det digger jeg. I love it when you can do shit like this, for da blir det så sammenlignet. Det blir så kult, kontrasten blir så fett. Jeg digger det. Damn! Altså, nå har vi kommet oss veldig, veldig langt. Det synes jeg er dødskult. Nå har vi begynt å starte en halvtime. Og det som er så fett med det her da, som skal skje på det tårnet her, det gjenspiller seg veldig, veldig fint. Spesielt på designet på kanalen sammen. Vi har en god utsikt over Big Mama, selvfølgelig spiser jeg jord. Altså, Storm sa ikke at jeg skulle passe på Big Mama, så de passer jo ikke på. Du snur jo andre veien. Gæren type, ass. Men, altså, jeg må teste ting. Altså, tar jeg fall damage hvis jeg hopper på en seng? Ja, det var ikke så mye da. Det var egentlig ganske greit da, at jeg ikke tok så mye fall damage, men kult. Vi ser veldig mye ting, vi har kommet oss egentlig veldig langt allerede, så det er veldig, veldig stilig. Så du får ta og huske å legge en stor tommel opp på videoen med eneste gang, ta og så gjør det. Det som vi tar og så mangler her nå, det er selvfølgelig ta og så mangler designet innvendig her, og så mangler vi å slå opp moveren her, og de siste to greiene her. Men det som jeg trenger mer av er selvfølgelig, jeg trenger enda med cobblestone og jeg trenger med stone bricks. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har så mye annet ting på meg egentlig. Men ok, point is taken. Vi mangler en litt av den småting her nå, og så er vi i gang. Så da er endelig alle sammen slått opp, og da er det endelig mitt momentum endelig klart for å faktisk da også fylle inn alle sammen med hva heter det da? Oh my god, der står det seriøst, det er noe som er helt siden her. Jo, selvfølgelig med darkwood, altså begynner å fylle inn all wooden som er her, og det er faktisk greia, det ser jeg virkelig frem til. Så vi har alt sammen, ta med, den trenger vi ikke, den kommer vi ta med. Og resten, egentlig shohei, da er vi bare klar til det. Så da tenker jeg at vi bare tar og gjør det så enkelt at vi slår opp sånn, og så tenker jeg vi gjør det sånn som det her. Jeg tenker at jeg ser han egentlig litt ned på mulighetene her nå, så hvis vi tar tre stykker her nå da. Og så tar vi tre av dem her, og så kjører vi på dem her. Hvor er det spruce egentlig? Hvor er det spruce? Må ikke du ta så halvverk noe hvis ikke det, nå trenger jeg her. Sånn, dark, den her, den der, og nå angrer jeg, nå skulle jeg gjerne ha den som er litt større her, men det får gå faktisk helt fint. Så da har endelig tida kommet, vi er endelig ferdig nå med den her, vår fantastiske Fox Sanctuary. Vi har da liksom bygd muren, vi har bygd alt sammen. Det eneste som gjenstår nå er på en måte inventaret inni, altså ingeniør, eller ikke ingeniør, faktisk, men inventaret da, altså interiøret inni selve på en måte Fox Sanctuary.
Og det som jeg tenker ganske øyeblikkelig er at du skal ta det og ha det så naturlig som overhovedet mulig. Det skal få lov til å være så naturlig som mulig at reven tenker på at ok, her er det egentlig mer eller mindre en helt vanlig natur, her er det egentlig mer eller mindre en helt vanlig skog, og that's basically it. Og sånn i alle fall vil jeg også ha det. Så spørsmålet mitt er egentlig ganske umiddelbart her nå, og det er egentlig på hvor stor skal det egentlig være. Som dere ser også så er de her to en ulik høyde. Ok, det var noe voldsomt også. Jeg tror kanskje det eneste jeg har mer eller mindre bygd fade også. Ja, det er faktisk den her eneste som har bygd fade. Ok, ja, men det er fantastisk. Sånn er det. Våkne opp med masse utfordringer hver eneste dag. Så det som jeg tenker, det som har vært kult, eller for å slå opp en liten dam her, ikke sånn alt for stor, men ikke heller sånn alt for liten, litt av en størrelse på det, litt rundt, så skal det på en måte være et annet liv da, for muligheten for å drikke, og ja, for å bare kose seg egentlig her. Basseng, jacuzzi, det er lov til å kose seg, sant? Det er lov til å kose seg, så absolutt. Da slår jeg opp sånn her, slår opp en liten infinite water source her nå, det fungerer fortsatt. Veldig nice. Kjører jeg på. Og så skal jeg selvfølgelig ha den her skilden, må jo selvfølgelig gå en liten plass, så den kan ikke bare være her. Skal vi se, hvis vi gjør sånn som her da, sånn. Så kanskje den er to lang, ikke sånn alt for liten og ikke sånn alt for lang heller. Så sånn der, og så starter vi på toppen. Ups, det var kvinga. Der. Sånn vet du, der har vi fått noe. Oi sånn, se her, her har vi fått et hull også. Ja, men det fikk til det så enkelt som deg. Så, som sagt, også litt sånn sugarcanes rundt her. Det skal være føles ut så naturlig som overhodet mulig, litt sånn sugarcanes rundt. Den skal også være her også, så skal det også være en liten sånn bridge over. Det er ikke ferdig der, vi skal også ha bambus som skal stående oppi her. Som sagt, det skal være så naturlig som mulig, litt av en sånn ferieparadis egentlig. Den slår opp litt av den totre her, litt av den rundt egentlig, for at folk skal på en måte føle seg litt av den hjem. Og så Big Mama må selvfølgelig føle seg hjem. Det skal komme masse Big Papas, den skal også være her. Så da vil jeg egentlig mer eller mindre si en, eller ha en offisiell åpning egentlig av hele den driten her. Nå kommer selvfølgelig en creeper, så ha det vekk. Skal vi se, vi skal ha masse greier her, vi skal ha masse gress, vi skal ha masse liv. Så selvfølgelig, det her er jo den mest kaotiske jungelen noen gang har skjedd, men det tror jeg altså ræva trives ekstremt godt i. Altså, for å være ærlig, jeg vet ikke. Jeg har fått ingen anser på hva jeg hadde ræva trives best i. Men i alle fall, sånn her var resultatet. Det kommer seg, det gror seg, så kommer træ der, slår om seg træ der. Og det her tror jeg egentlig blir et fantastisk Fox & Cherry. Det er litt både et hus da, for på en måte alle rævene. Jeg tror jeg kommer til å kose seg gløgg her der og sånt, det gjør jeg. Så absolutt, det er null tvil på. Så da skal vi se, har vi muligheten til å faktisk teste det her? Har vi det? Har vi testet ut? Blir de kjent ræva? Nei, det blir jo overhovedet ikke det. Så sånn er det. Sånn er dessverre det. Så jeg skulle gjerne ønske at du kunne vært skremt av ræva, men det er dessverre ikke. Skal vi se nå. Hvor er leashen min? Der er du. Oi, kom hit da, din tulling. Kom hit da, bli med meg. Bli med deg i ditt nye hjem. Skal vi få så mye berries du overhodet vil ha. Kom da. Skal vi få deg å komme inn. Supert. Vær så god. Og da er du free. Du skal ta oss inn til denne bær til deg, kompis. Selvfølgelig ta oss inn til denne bær. Så da, Storm, da må du komme med. Jeg er veien her. Nå vet jeg hvor egentlig ræven ble av meg. Hvor er ræven nå, da? Hvor er den av? Jeg hører igjen. Jeg vet ikke hvor den er. Nei, vi gikk ikke opp dit, gjorde den det. Hvor er ræven da? Hallo? Hvor er ræven? Har den stukket, vel? Hallo? Jeg hører den. Men jeg skjønner ikke hvor den er. Er han her, eller? Jeg forstår ikke her. Jeg skjønner ikke hvor den er. Er han her? Der er han da. Hvordan har du kommet deg inn dit? Det er jo ikke noe veien dit, Jan. Hvordan har du kommet deg dit? Det er ikke noe veien dit. Hæ? Han har bare kommet seg dit, og så... Det er jo ikke veien her i hele tatt. Det er jo stengt. Han har bare kommet seg dit, han. Jaha, det var ny. Det har alle vært på det. Så det er hva jeg gjør i Minecraft, da. De kommer seg bare i en plass, altså, hvor det ikke er noe til å komme seg inn. Ja, ja. I alle fall, sånn er det. Du er noe du om deg, kompis. Det er noe du og det. Vær så god, kose deg med så mye bær du overhodet mulig klarer. Da skal jeg ta og storm, ta og så beile. Kom her, kompis. Kom her. Det er, vet du, nydelig. Så da, folkens, da må jeg si tusen hjertelig for å stå på episoden her. Hvis du likte den, så gjerne en stor tommel opp videoen, så gjerne legge en kommentar på hva du synes. Gjerne også abonner, like videoen, sånn det kommer opp algoritmen til en ny algoritme i Pulsip på YouTube. Men jeg håper i hvert fall synes episoden var spennende, underholdende. Snakkes vi veldig snart igjen med en ny video, forhåpentligvis. Jeg jobber ganske mye for tiden, for at jeg trenger cash for å leve. Jeg har ikke sagt. Yes. Ok, ha det.